deler av et manns liv er mer kritisk enn andre, og det gjelder å være skjerpa. Å møte en svigerforeldre for første gang, det er en av de situasjonene, og det er lett å bli nervøs da, men heldigvis så har jo vi tatt oss bryet med å lage en guide som forklarer hvordan du skal te deg den aller første gangen du møter svigers. Vær så god. For et nydelig sted å være. Sånn, til deg. Freeze, nigga! Nå skal du sette deg selv. Så lett skrevet. Se her, da blir storesøsteren skje. De er til deg, vær så god. Takk. Hyggelig å treffe deg. Lige måte. Hallo. Det blir hyggelig. Hallo, jeg heter Morten. Hei. Det smaker helt himmelsk. Er det mulig å forsyne seg en runde til? Ja, selvfølgelig. Åh. Jeg tror jaggu du har noe. Ja, med den buse der, du. Se. Der, ja. Grupp, de har meg ennå, eh? For en type! Ja, kom igjen, gammel. Det er bare en ting jeg må få sagt. Nå må ikke du bli flau, jenta mi, men ikke bare er Mette blendende vakker. Hun er det mest fantastiske mennesket jeg har møtt. Skål! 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 Ja. Skål, Mette. Det er noe jeg bare må fortelle dere. Altså, Mette kommer til å bli litt flau nå. Hun har blitt veldig, veldig flink til å suge. Det er sant, hun tar den ordentlig langt ned nå, sånn. Enda lenger ned enn det, faktisk. Er dette en lett av Anoki, eller? Takk for en helt fantastisk kveld. Så da bare lurte på om jeg kunne få lov til å låne datan deres med meg igjen. For en type. Ha da. Ja, da tror jeg bare vi må kjappe oss hjemme. For datan deres har gitt meg grønt lys i bakluka i dag. Men så er det slutt for i dag. Takk til Morten Ramm.